Hei sann! I dag skal vi se litt på dette med sosiale medier og krisehåndtering. Det jo sånn at kriser, det har alltid skjedd og vil skje igjen, og de kommer når vi minst venter det. Og da jo spørsmål om sosiale medier kan være et nyttig verktøy, både før, under og etter krisen. De av oss som gamle nok, vi husker oljekrisen i 73-74. Da var jeg bare guttungen, og jeg synes jo det var veldig artig å kunne leke midt i veien uten den eneste bil som kom og forstørret. Tjernobyl i 86, den store togulykken Nostar i 99, terroranslaget mot USA i 2001, selvfølgelig et terroranslag som er godt innarbeidet i vår bevissthet, ikke minst med alt det det har fulgt med seg av den såkalte krigen mot terror. Vi har tsunami en andre juledag i 2004. Vi har jordskjelv og tsunami i Japan i 2011. Vi har den voldsomme omveltningen i Midtøsten, den såkalte egyptiske våren, der sosiale medier jo spilte en viktig rolle for å informere blant demonstrantene. Også gi informasjon til utverden. Vi har terrorangrepet i Norge 22. juli. Og ikke minst terrorangrepet ved In Amenas i 16. januar 2013. Og noen kriser jo av en helt annen type. Det kan for eksempel rett og slett være en omdømmekrise for vår virksomhet. Og når vi skal håndtere krise, så handler det i stor grad om kommunikasjon. Så krisekommunikasjon en viktig del av kriseberedskapen. Og det jo sånn nå at sosiale medier blitt helt sentrale arenaer for kommunikasjon og samhandling. Bare tenk over hvor mange sosiale medier dere selv medlem av. Facebook, Twitter, YouTube, Foursquare, Instagram. Ja, det en stor sky av ulike verktøy der ute som flere og flere tar i bruk. Hvis vi ser litt på terroranslag mot Oslo og Utøya, så det jo sånn at den første Twitter-meldingen om bombeeksplosjon, den kom 1546. Og den kom ikke fra myndighetene, den kom fra en privatperson. Så først klokken 5, altså 17.00, bekreftet politiet på Twitter at det var en bombe. Og 1747 så får vi første Twitter-melding om mulig skyting på Utøya. Og hvis vi går inn på NRK, NRK.no terror Twitter, så kan vi se Twitter-meldingene helt frem til Breivik blir arrestert. Og kanskje det som slår en litt i øynene og ser der er forvirringen og de motstredende meldingene, og det en av farene med sosiale medier, og som vi skal ha i mente når vi som ledere eller som ansvarlige for kriseberedskap i en virksomhet tar i bruk sosiale medier. Men hva så en krise? Vel, Direktoratet for samfunnssikkerhet og beredskap, de sier som så at en organisasjon, institusjon eller virksomhet er i en krise når det oppstår en situasjon som truer eller kan true organisasjonens kjernevirksomhet og eller troverdighet. Begrepet virksomhet gjelder her for alt som en organisatorisk enhet. Når en krise så oppstår, så gjelder det å komme inngrep med det på kommunikasjonsmessig nivå, og da snakker vi om krisekommunikasjon. Og krisekommunikasjon, det handler om å formidle viktige og presise budskap på en mest mulig effektiv måte under stort tidspress. Og kommunikasjon skal begrense usikkerhet om ansvarsforhold, den skal klargjøre hva virksomheten gjør for å løse problemet, skal redusere krisens omfang, hvis mulig, samt formidle hvordan rammene kan få hjelp og støtte. Og dette Departementsskriv fra 2009. Det jo sånn at sosiale medier, det kan vi bruke til å varsle om en krise. Det kan være at de varsler ansatte, varsler studenter, varsler borgere. Den klassiske varslingen, det vi jo alle kjent med, det sivilforsvarets varslingssignaler. Og varsling ofte innledningen til krisekommunikasjon. SMS kan også brukes som varsling, og kommunene har vel fortsatt en høyttalerbil som kan kjøre rundt og fortelle folk for eksempel om hvor de skal møte for evakuering. Sosiale medier
kanskje en av de mest effektive varslingskanalene vi kan ha. Og hvorfor det? Jo, for det har så mange brukere. Og den når alle med moderne mobiltelefon. Den krever imidlertid en god del av oss. Vi må ha kapasitet og ressurser til å takle alle henvendelsene vi får. For det, sosiale medier handler jo om dialog. Og i det øyeblikket vi går ut og bruker sosiale medier i en varslingssituasjon, så vil vi kunne få forespørsler tilbake nok så raskt. Og da må vi kunne takle disse forespørslene på en skikkelig måte, og vi må kunne formulere budskapet vårt to the point, så ikke det oppstår misforståelser. Og en krise har tre faser, sier vi. Vi snakker om før, underveis og i etterkant. Når det gjelder før en krise oppstår, så finnes det en rekke verktøy i dag, både betalbare og gratis, som kan hjelpe oss på en enkel og effektiv måte å overvåke kommunikasjonen om oss selv, både innenfor de kanaler der vi opererer og de som utenfor vår kontroll. Dere kan se på PowerPoint-forelesningen de direkte linkene til ulike verktøy, men man kan for eksempel bruke noe som heter TwassUp, som søker og overvåker tema på Twitter. For eksempel sin egen virksomhet. Er det noen som twitterer ufordelaktig om vår virksomhet på Twitter, ja, da kan dette være en måte å få greie på det raskt og deretter gå ut og forsøke å begrense skaden. Eventuelt hindre at skade skjer ved å kunne gi saklig og grundig informasjon. Underveis så er det jo sånn at vi får både spørsmål og bekymringer og kritiske kommentarer og ytringer som kommer i de kanaler vi velger å bruke, det enten det er Twitter eller Facebook-side eller kommentarfeltet på en institusjonsblogg. Og da er det viktig at vi skiller mellom disse tilbakemeldingene, for det at det kan være generelle problemer som vi kan gi generelle svar på. Det kan være kritiske situasjoner som vi må håndtere på ulike måter. Det kan være konstruktiv kritikk, og det skal vi alltid være åpen for. Og fortjent kritikk, ikke minst. I noen tilfeller må man legge seg flat med en gang og si at her gjorde vi feil. Men det kan også være det vi kaller trolling eller spam. Og det er en form for ytringer som man kanskje da rett og slett bare skal ignorere. Man skal i hvert fall ikke la den siste ytringen bestemme hvordan man oppfører seg i en krisesituasjon på sosiale medier. Etterpå så er det sånn at folk forventer å få en oppsummering og en forklaring på hva som har skjedd. Hva og hvem ble påvirket direkte eller indirekte av hendelsen? Hvilke konsekvenser? Er det noe vi som samfunn kan lære, eller noe vi som institusjon kan lære av dette? Foretar vi endringer, og så videre. Og det viktig at vi tar kontroll over kommunikasjon, og at vi avslutter saken, og at ikke vi lar andre privatpersoner eller medier lage en avslutning, eller lage sine egne historier i sosiale medier om den krisen som vi hadde eierskap til. Og prinsipper for god kommunikasjon, sånn som staten blant annet har skilt det opp, er åpenhet. Det betyr at kommunikasjonen vår på sosiale medier og ellers skal være åpen, tydelig og tilgjengelig. Medvirkning er et viktig stikkord. Berørte parter skal tas med på råd og involveres i utforming av politikk og tjenester. Vi skal nå alle. Relevant informasjon skal nå alle berørte parter. Det gjelder særlig i samfunnsinstitusjoner, er dette viktig. Aktiv, det skal aktivt og i tidligst informasjon om rettigheter, plikter og muligheter. Og helhet, kommunikasjonen skal oppleves enhetlig og samordnet. Det siste er særlig viktig nesten for enhver krise, men det må ikke være sånn at det kommer stykkevis og delt informasjon, og ingen helt vet hvordan informasjonen kommer fra, og hvem det er som uttaler seg på vegne av institusjonen, og hva som er ikke minst korrekt informasjon. Ja, så er jo det store spørsmålet da. Hvilke sosiale medier skal vi som institusjon bruke dersom vi er i en krise, eller som mer naturlig forberedelsen til krise? For vi kan ikke bestemme oss for å bruke sosiale medier når krisen er der. Og da må vi tenke, bruker virksomheten vår sosiale medier fra før? Ja, da fortsetter vi å bruke de også i en krisesammenheng. Hvilke sosiale medier er de ansatte på? Hvis de fleste er på Facebook, ja, da er Facebook en ypperlig informasjonskanal for å nå ut til ansatte eller studenter. Eller brukere av våre tjenester i en eller annen form. Om det er NAV, eller om det er et sykehjem, eller et sykehus.
hvilke medier er de våre brukere på? Og så må vi ha opplæring. I en virksomhet så kan man ikke bestemme seg for at nå skal vi bruke sosiale medier og bruke de aktivt som informasjonskanal hvis ikke de ansatte vet hva det er for noe og kan ta det i bruk. Og så må vi tenke oss på om virksomheten er god nok når vi bruker sosiale medier. Har vi faktisk følgere? Det hjelper lite å etablere Twitter-konto eller Facebook-side hvis det ingen som gidder å følge oss. Og det betyr at vi må bruke en god del arbeid på at det som ute på de sosiale tjenestene vi utnytter er oppdatert, og at det føles relevant for brukerne. Og de må være også på en sånn måte at de som følger oss synes at det positivt. Altså oppdatert informasjon, interessant informasjon, dialog. Det jo det vi gjør hver dag på de sosiale mediene som bestemmer hvor godt vi klarer å håndtere brukerne våre i det øyeblikket det oppstår en krise. Og derfor må vi også kjenne kundene våre. Vi må kjenne våre ansatte. Vi må også for jenter meg selv vite hva slags sosiale medier de på. Hvor gruppene vi skal nå i en krise? Det kanskje samme gruppene som vi skal nå når vi ute og reklamerer for oss selv. Det viktig å identifisere mulige kriser og hva slags aktører som kan være vesentlig når en krise oppstår. Og det betyr at vi må ha et kommunikasjonskart for hver scenario. Vi må vite hvem som vil bli involvert, hvem som vil mene noe svært sterk om det som skjer, hvem vil det bli nødvendig å koordinere håndteringen med, og kan vi gjøre forberedelser i forkant på dette. Sosiale medier de skapt for kort, konsis og visuell kommunikasjon. For det kan se ut for at folk ikke leser så mye av det som skjer på internett. De leser korte informasjonsbits. Eller kanskje heller de ser. De ser bilder, de ser filmer, de ser de korte visuelle budskapene. Det kan bety at vi kan ikke legge ut lange informasjonstekster. Vi må ha rolleavklaring. Det viktig å vite hvem det som skal ta beslutninger når krisen skjer, hvem det som skal uttale seg, og ikke minst må vi ha en hierarkisk kommandostruktur. Vi må ha en klar oversikt over hvem som kan og skal gjøre og hva de skal gjøre. Vi kan ikke være i tvil. Vi kan ikke komme i en situasjon der andre venter på at noen, Skybert, skal ta ansvar. Det var i korte trekk sosiale medier og krisehåndtering. Men dette egentlig et stort område. Vi kunne holdt egne forelesninger om dette. Det skal vi ikke gjøre. Vi skal kun nøye oss med denne videoforelesningen og den medfølgende PowerPoint-forelesningen. Men det viktige at dere tar det med i bevisstheten når dere går ut i deres egen virksomhet, og tenker at sosiale medier, ja, det også et verktøy for krisehåndtering. Takk for meg.